Må noen endre syn på egen økonomisk politikk etter korona? De som vil øke skattene for å gi mer velferd til folket? De som vil senke skattene for bedrifter og folk flest? La meg komme med en spådom. De to du straks møter vil mene at denne krisen er en veldig god grunn til at den andre må endre politikk. Vi går inn i en uke der det kanskje blir mer snakk om økonomi enn om smitte, for i morgen kommer regjeringens forslag til revidert nasjonalbudsjett, som vanligvis jo er en liten justering, men nå har terrenget endret seg så mye at kartet ikke gir noen som helst mening lenger. Og hva med årene fremover? Er det økonomisk politikk som ikke lenger vil gi mening etter korona? Det kommer nok an på hvem du spør. Velkommen til Politisk kvarter, Kari Elisabeth Kaski fra SV, medlem av finanskomiteen. Takk skal du ha. Hvorfor mener du det må komme skatteøkninger etter denne krisen, at det ikke er noe alternativ til det? Det aller viktigste er at denne krisen, og egentlig i møte med den krisen, den står vi nå, den kommer vi til å stå i en god stund etter virkningene av koronakrisen, er jo at vi både nå klarer å bruke sterke nok virkemidler for å få aktivitet i økonomien, og at vi bygger opp og sikrer velferden vår, og også særlig da ute i kommunene, som vi ser at det sliter nå. Og det kommer til å koste penger. Da skal vi både bruke av oljefondet, det har regjeringen varslet, det er vi i gang med, men vi må også skaffe inntekter på annen vis. Og da mener jeg at et mer omfordelende skattesystem, der du særlig øker skattene på høye formuer, på utbytte, er viktig i møte med den krisen, både for å skaffe de inntektene, men også for å forhindre at det er noen på toppen nå som stikker av og bygger sin private rikdom, mens vi ser en offentlig fattigdom vokse. Minn oss på hvor store skatteøkninger SV har tatt til ord for tidligere. Det har vært litt varierende, men i sum så har vi i våre alternative budsjetter lagt til grunn en skatteøkning totalt sett på mellom 15 og 20 milliarder. Vi mener at du trenger et mer omfordelende skattesystem, der folk flest med en inntekt under 600 000 får skattekutt, mens de med høye inntekter, store formuer og utbytter betaler mer i skatt for å bygge en sterkere velferd for de mange. Mudassar Kapur fra Høyre, leder av finanskomiteen på Stortinget. Hva blir konsekvensen av en slik politikk? Konsekvensen av slik politikk er at Kaski vil ikke få de inntektene hun mener bedriftene trenger og landet trenger fremover. Fordi det er nemlig slik at gjennom denne koronakrisen så har vi sett at tusenvis av bedrifter ligger nede med knukket rygg. Veldig mange arbeidsplasser er tapt. Hundretusener står utenfor arbeidslivet. Hvis vi skal få disse inntektene som nå staten trenger fremover, så må jo disse bedriftene komme seg opp på beina igjen. Det er den jobben vi holder på med nå. Men så skilles våre veier. Vi mener at disse bedriftene nå trenger et skattesystem som er forutsigbart, hvor skatten ikke går opp, hvor avgiften ikke går opp, slik at de kommer seg på beina igjen. Og den viktigste inntekten staten kan få er jo nettopp at disse bedriftene begynner å tjene penger og skatter, og at de skaper arbeidsplasser, slik at de får arbeidstakere som også blir skattebetalere. Jeg tror faktisk at i den tiden vi nå har foran oss, så skal jeg være ærlig og si at det er ikke sikkert noe, hverken du eller jeg har den riktige fasiten, men jeg tror at det handler om et veivalg fremover. Jeg mener at tida fremover nå handler faktisk om å skape gode rammebetingelser for norsk næringsliv, slik at vi får skapt de inntektene som vi ønsker å fordele til samfunnet. Og dette er en krise som kommer til å vare i veldig mange år. SV har tatt i ordet for om lag 20 milliarder i skatteøkninger. Rødt og MDG ligger henholdsvis litt over dere. Problemet er at på ikke-sosialistisk side så har man fortsatt den tankegangen at det er de økte skattene som skal skape inntektene, mens vi mener at vi først må skape aktivitet slik at vi får disse inntektene, og da handler det om å få flere jobb og få flere bedrifter over kneika.
Det å få flere jobb er kjempeviktig, og det er jo et av våre grunner til at vi mener at folk flest da, skal få skattekutt. Og det som blir høyresidens sitt store problem, og som jeg ikke klarer å forstå logikken i, er hvorfor det ikke skal være sånn at en som tjener 5 millioner kroner skal betale noen tusenlapper mer i skatt for å være med i den dugnaden og være med å betale i fellesskapet for en sterkere velferd for de mange. For det er det SV foreslår. Det er at de som tjener 1 million, 2 million, 3 millioner eller mer skal betale litt mer i skatt. Vi foreslår at de med de store formuene skal betale mer i skatt. Men vi foreslår jo ikke at bedriftene skal betale veldig mye mer i skatt. Tvert imot så har jo nettopp SV tatt til orde for eksempel lavere moms for reiselivet i næring som vi ser at sliter nå. Det hadde vært et godt tiltak også i møte med den krisen som vi står i nå, men det er nettopp denne regjeringen som har økt og økt og økt momsen for næringslivet. Så vi er helt enige at vi trenger målrettet satsing på nettopp næringslivet, på bedriftene våre, men det må også være sånn at de som tjener pengene, de store inntektene, de store formene er med på å betale for sykehusene våre, for eldreomsorgen, for skolene rundt i landet. Jeg tror spådommen min i starten, den slo til. Kapur, hvorfor nevnte du ikke skattelette som alternativ til Kaskis politikk? Altså, vi i Høyre har jo gått til valg på å ha en politikk for moderate skattelettelser og som skaper aktivitet. Og det mener jeg er en politikk vi skal fortsette med. Selv om jeg ikke nevnte det spesifikt, så er det ikke noen tvil om at Høyre er ikke et parti som kommer til å gå til valg på høyere skatter. Mens vi har sittet i regjering, så har jo skatter og avgifter gått ned med totalt 25 milliarder. Men du, hvis du nå advarer mot at økte skatter vil være skadelig for næringslivet, nå trenger de hjelp. Hvorfor vil dere ikke fjerne skatter dere mener er skadelige for næringslivet nå da? Vi har jo gjort det. Vi har jo satt ned skatter og avgifter med 25 milliarder siden vi kom i regjering, og jeg mener at når Høyre... Situasjonen nå videre, vi har en hvorfor ikke fjerne formuesskatten hvis vi skal tro dere på at den ødelegger for arbeidsplassen? Ja, vi i Høyre mener jo at vi skulle fått til mer på formuesskatten, så jeg mener at når vi nå går fremover, altså neste stortingsvalg, så sier jeg at jeg synes at Høyre skal fortsette å gå til valg på å ikke øke skattene, fortsette å ha en politikk for moderate skattelettelser, men skattepolitikken er en del av en større pakke som handler om rammebetingelsene for næringslivet. Vi har jo nå i denne krisen også gjort en del skatteutsettelser for å skape mer likviditet. Men i tida fremover så blir det viktig å ha rammebetingelser som totalt sett gjør det enklere for norsk næringsliv å konkurrere internasjonalt, ta på seg oppdrag, skape flere jobber. Og kan du dokumentere at skattelette skaper flere jobber? Dette spørsmålet vet jeg alltid kommer opp i en skattedebatt. Jeg tror at man må vie ut dette spørsmålet og vie ut hele den debatten. Det handler ikke bare om å se på den enkelte skattelettelsen. En bedrift... Det handler vel om å dokumentere ting som dere er så opptatt av i andre saker? Ja, men skattelettelse skaper jo mer aktivitet, det skaper mer forutsigbarhet. Det setter bedriften i større stand til å konkurrere internasjonalt hvis de ikke har særnorske skatter i et møte med internasjonal konkurranse. Men du kan ikke dokumentere at det har ført til flere arbeidsplasser? Vi har jo dokumentert at skattelettelser skaper mer aktivitet. Det gjør at det skapes mer forutsigbarhet, og for enkelte bedrifter så vil det også kunne da skape flere arbeidsplasser. Kaski, et spørsmål jeg alltid synes er interessant når man som SV mener at vi må øke skattene med mange milliarder kroner for å få råd til velferd. Hvorfor ikke øke skattene med 50 milliarder, som vil gi dere råd til enda mer av all den velferden dere i SV ønsker dere? Hvor skal man pinne det? Fordi du kan jo selvfølgelig, du kan gjøre det. Du kan velge å øke skatten så mye du vil. Hva skjer da? Nei, økte skatter har jo også en negativ side ved seg. Folk har lyst til å tjene penger, for eksempel. Du har lyst til å ha en inntekt sånn at du går rundt, du kan betale regningene dine. Næringslivet trenger jo også å få betalt regningene sine, ha en kan man skal si, inntjening på det de produserer. Så du kan jo ikke skatte så mye at man sitter igjen med null. Nei, men så hvor finne hvor mye? En balanse på det da. Ja, Hva er det? Hvor mye kan du øke formuesskatten som du vil, før det blir skadelig for norske eiere og norske bedrifter? Så formuesskatten er jo en personbeskatning og ikke en selskapsbeskatning. Det er ingenting å si for arbeidsplasser. Nei, altså vi mener at, og det kan ikke heller regjeringen dokumentere at det har, det er en beskatning på rike personer sin enkelt formue. Men nettopp til det, kan du dokumentere når skatteøkninger begynner å bli et problem?
Du sliter vel med akkurat det samme problemet? Ja, da, og det er jo en diskusjon. Derfor så må du jo se politikken i helhet. Men det som vi foreslår er jo å breie ut skattegrunnlaget, sånn at du ikke skal være avhengig av å ha en enkeltskatt som du må øke mest mulig. Det er i tråd med det som er konsensus i økonomifaget, det er i tråd med det internasjonale pengefondet, OECD anbefaler Norge. Breie ut skattegrunnlaget, sånn at du kan ha lave satser, men bredere beskatning. Og derfor så mener jeg at regjeringen sliter da, når de sier at man skal gi store skattekutt til de rikeste personene i Norge, mens folk flest får ta en større andel totalt sett av skattebyrden, og vi får litt dårligere råd til velferden vår. Veldig kort. Det viktigste vi tar til ordet for nå er å hjelpe norske bedrifter over kneika. Det viktigste vi kan gjøre for å bredde det norske skattegrunnlaget akkurat nå, det er å sørge for at flere bedrifter får opp aktiviteten, slik at flere kommer i jobb, sånn at flere kan bli skattebetalere. Men og det i rammebetingelsene det ikke til ved å øke skatten med om lag 20 milliarder som SV har tatt til ordet for før. Hvis dere har tenkt å gå til valg på det på nytt igjen, så er det en grei sak, men da får vi diskutere hvor Norge skal fremover. For du har ikke kommet med ett konkret eksempel på hvor SV vil øke skatten for næringslivet. Vi vil øke skatten for de høye inntektene, for de store formene, for arv, og det mener norsk økonomi trenger for å ha råd til velferden. Fem sekunder, et eksempel på det. På hva da? Det hun spurte om. Ja, altså, dere ønsker, har jo økt skatter og avgifter med over 20 milliarder kroner i deres alternative statsbudsjetter. Dette går også utover næringslivet, Kaski, og det vet dere veldig godt selv. Takk for debatten.